vi får se da. De utstyrt med en 9-cylindret stjernemotor, yter en ca. 600 hester. Og så vidt jeg vet, den ene Harvarden som heter ln-tex, det den eneste av flyene her I dag som faktisk hadde brutt plomben på motoren da den kom til Norge. Alle militærfly de har en plombe på gassomtaket, slik at flyvern I krise kan gi absolutt full trottel. Det sliter I midlertid så kraftig på motoren at dersom den plomben brutt, så må motoren inn til hele overhaling. Og den plomben den blir bare brutt når flyvern virkelig blir skutt på. Begge disse harvardene kommer fra det portugisiske luftforsvaret, og ln-tex den var da I bruk I Angola faktisk under borgerkrigen der sånn. Så det mulig det rett og annet kulerull I skrålopan faktisk. Her kommer formasjonen inn fra nord. En nydelig syn. Dakotaen I midten. En Harvard på hver side. Den lyden vi får nå, det nydelig. Klassisk lyd av gamle stjernemotorer. Vi ser harvardene, de slipper røyk. Det ser vi at de pumper litt diesel I eksosen. Den harvarden som Norge disponerte, det var en harvard vi lånte I 44 til den norske flyskolen I Kanada. Vi lånte totalt 24 harvarder som vi senere kjøpte nå. Nydelig syn. De får en flott oppvisning, skikkelig godt koordinert.
samme mann som ble begge flyene. Skikkelig stilig lopp, ass.